Vad heter du? Hvor gammel du? Hvordan har du det I dag? Jeg ikke så flink I norsk. Snakker du engelsk? Snakk langsomt, du snill. Jenta, du snill. Jeg forstår ikke. Sett deg, du snill. Reis deg, du snill. Len deg framover. Pust inn. Pust ut. Pust dypt. Du vondt? Jeg skal måle temperaturen på deg. Føler du deg svimmel? Du kvalm? Du gravid? Har du vært på sykehus før?